Okay. Big call. Voilà. Putain. Te voilà, putain. Got it. Son, phatte. Fuck the hell, it's a
Så det er så kan man skalle. Det er utrolig. Men det var jo så pen. Altså så pen. Men så lenge gutta skater, så... Oi, oi, oi! Switch takk, Sakker! Utrolig, yes! Nei, gjorde du da? Se på. Det er noe rått. Vi må se. Noise.
Narboots, den er jævlig kul. Ja, det var lett. Det for meg så stopper det cirka der, og så er det bare par år litt. Prøv du da. Du vet du kan ta den. Du må bare kline til. Velfortjent var det. Vi ser nå. Mer drit på linsen. Se all driten på linsen da.